Livet er fullt av små og store tilfeldigheter. Bare det å bli født er jo ganske tilfeldig. Tenk å være den utvalgte blant millioner av sædceller. Eller tenk på han som akkurat ikke rakk toget sitt, og at hun, som senere ble hans kone, heller ikke rakk toget. Og at de kom i snakk der på stasjonen. Hadde han rukket toget, så hadde han aldri møtt henne, aldri blitt gift med henne, og aldri fått barn med henne. Barnet, som nå er blitt 16 år, og som tok førerkort i går, hadde aldri vært født. Slik kan små tilfeldigheter styre livene våre. Men tilfeldighetene er ikke alltid av det gode slaget. Det var jo helt tilfeldig at han fikk en telefon fra kona akkurat da han sto i garderoben etter matpausen. Hun hadde så gode nyheter at han glemte å ta på seg hjelmen. Noen hadde tilfeldigvis glemt igjen en hammer rett over hodet hans. Tilfeldigvis gikk det bra. Men det gjør det ikke alltid. 29. august 2007 startet som en vanlig arbeidsdag, og plutselig så ble livet forandret, bare i løpet av noen få sekunder. Tor Aalberg, 52 år, og startet i Vedekke som forskalingssnekker. Jobbet i Vedekke i 12 år og har vært med på alt mulig bygg av både næringsbygg og boligbygging. Jeg er gift og tre unger, og ellers er jeg nå en helt vanlig mann, bortsett fra én ting. På grunn av det som skjedde med meg den gangen, så jobber jeg nå på hovedkontoret og har oppfølging av lærlingene. Vi har jo en kjempefokus på HMS til lærlinger, for at de er ganske utsatt, lite erfaring, kommer rett fra skole. Klokka er nå 6:15, da, på tur ut på prosjektet, og skal bli med på et morgensmøte ut på et boligprosjekt som vi har. I forhold til da, Petter, så skal vi jo jobbe med balkonger, da går vi jobbe i høyden. Det jeg prøver å formidle til lærlingene er at de tar vare på hverandre da, og gir beskjed også, hvis de ser noe, men jeg og hører oss gi fra da, hvis de føler at det er litt ubehagelig det de holder på med. Det er klart at jeg savner det å jobbe ut som forskalingssnekker sammen med guttene, for jeg er ofte ut og har kontakt med dem jeg har jobbet sammen med før. Da. Ja, ting skjer jo veldig fort ut på byggeplassene, og vi må ha veldig stort fokus på det vi holder på med, å være konsentrert og ta vare på hverandre, passe på hverandre, for plutselig så kan det skje en ting, en uforutsett ting som vi ikke har egentlig kontroll over, så det kan snu veldig fort. Da. 29. august 2007 den husker jeg veldig godt. Det startet jo som en vanlig arbeidsdag ut på jobben. Jeg jobbet nede i en kjeller, og plutselig så ble livet mitt snudd opp ned. Jeg jobbet i grøft, og da løsnet det faktisk en lerklump ut fra graveskråning som da traff meg på baksiden av foten, og da ble jeg vridd rundt, ja, så foten min sto igjen i grøfta, så jeg ble liggende på ryggen. Da. Og jeg visste ikke noe hvor omfattende den skaden var den gangen, da, men det ble i hvert fall ringt etter ambulanse, og jeg ble kjørt på sykehuset. Da. Etter hvert så ble jeg lagt i kunstig koma, for at det var ganske omfattende skader på blodårene, og de hadde ikke noe valg, de måtte faktisk amputere foten min. Da. Jeg våkna jo med en fot som var bort. Da. Etter hvert da, så gikk det opp for meg at jeg hadde mistet et ben, og det var jo veldig tøft. Visste jo egentlig ikke hvordan jeg skulle inn, og hva jeg skulle gjøre, og hvordan jeg skulle fungere, og sånne ting. Så det var jo litt grubling og litt deprimert egentlig til å begynne. Livet er en utrolig kjør ting, og det skjedde jo med meg. Da. Men jeg har det jo ganske bra for det, å leve et ganske så normalt liv. Jeg tar vare på familie, trening og meg selv, og det fungerer egentlig veldig greit. Råd og lærdom etter det jeg har vært gjennom er å ha fokus hele tiden på det, alt ned til minste detaljer, så samme hva vi holder på med, så må vi ha fokus, for da kanskje vi klarer å unngå skader. For å unngå ulykker, vet jeg ikke, så må vi samle på all den erfaringen vi har gjennom tiden, og så bruke den. Ta frem igjen i mellomrom, se på hva som har skjedd, og ha fokus på det, så det ikke går i glemmeboka. Da.
sykling noe som har blitt hovedinteressen min etter det som skjedde med meg. Og i september i 2011 så satte jeg meg et mål om at jeg skulle sykle Trondheim-Oslo i juni 2012 og begynte å trene for det. Jeg er jo kjempestolt av prestasjonen min, og selv om jeg brukte litt tid, så er det jo faktisk folk med to foter som ikke har klart å sykle Trondheim-Oslo, så jeg er utrolig stolt og glad over det jeg har gjort da. Det var stort. Høydepunkt i livet mitt da. Jeg tror ikke det er farlig å jobbe hvis du tar forholdsregler og har fokus på alle oppgaver, så tror jeg ikke det er farligere å jobbe i byggebransjen enn å jobbe i andre plass. De tilfeldighetene som kan oppstå i løpet av dagene er vanskelig å gardere seg mot. De kommer jo alltid uventet, og det er derfor det kalles tilfeldigheter. Hvis alle sammen tar forhåndsregler og gjør det de skal gjøre, så kan vi minske både risiko og at de kan oppstå. Jeg har et greit liv med ett ben, men det hadde vært likere med to.